Jeg skal nå vise deg jaktvisjon Always Steady skytestøtte. Genial skytestøtte som hjelper deg til bedre skudd uten at du må dra rundt på tunge skytestokker. Den fungerer veldig enkelt. Du har en vanlig våpenreim som er gummiert. Du har selve skytestøkken som er en sånn stokk. Fungerer sånn at du bare drar den opp. Og når du da har behov for noe ekstra støtte, så tar du bare anlegg, hviler den inn mot hofta, og du får et mye, mye roligere siktebilde. Mye mer kontrollert å skyte. Always Steady skytestøtte. Enkel, genial, bortimot uunnværlig.